How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En gutt leser fra dagboka si. Hva var den første tingen gutten gjorde I dag? Været var bra I dag. Jeg svømte I svømmehallen om ettermiddagen, og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. Hva var den første tingen gutten gjorde I dag? En gutt leser fra dagboka si. Hva var den første tingen gutten gjorde I dag? Været var bra I dag. Jeg svømte I svømmehallen om ettermiddagen, og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time!